Når jeg da har gjort de aktive målingene mine, så gjerne da på slutten av dagen, så anbefaler vi pasienten vår å svare på spørsmål. Du kan også gjøre det i forbindelse med målingene, men ofte så ber vi dem om å gjøre det i løpet, også på kvelden eller ettermiddagen, som en slags rapportering i forhold til hvordan dagen har vært. For det er klart at det vi vet som klinikere eller som helsepersonell, at målinger i seg selv betyr ingenting hvis vi ikke kan sette det i en klinisk sammenheng. Altså for eksempel da ved en kolser at du måler temperatur og oksygenmetning, samtidig så spør vi, er vi opptatt av, ok, har du hostet mer i dag? Har du hatt mer ekspektorat? Har du vært hvilken farge er det på ekspektoratet? Vi lager spørsmål knyttet opp mot de symptomene og det symptombildet som er gjerne typisk for akkurat det. Vi prøver å finne hvilke symptomer bruker du å ha når du begynner å bli verre i sykdommen din. Noen for eksempel har ikke de klassiske kliniske symptomene, men de slutter å sove. Eller, altså, det er andre ting, men det må vi prøve å fange opp. Hva er det som er typisk for deg når du begynner å bli dårlig? Så setter vi det inn, og så svarer pasientene på det hver dag. Og igjen så handler det om at vi hjelper dem med å gjøre det hver dag, så hjelper vi dem til å putte øynene sine på sykdommen sin. For akkurat da, den tida, symptomene. Hva er det som er typisk for dem? Systemet er jo også da laget sånn at vi legger inn grenseverdier. Sånn at når temperaturen er normal, så går jo bare prøveresultatet inn i verktøyet til sykepleieren. Den går bare inn, legger seg der, men det er ingen varsling, altså det genererer ingen poking på skuldra til sykepleieren. Men vi vil jo gjerne at systemet skal hjelpe oss til å putte øynene på de pasientene som trenger det. De som er stabile og fine, da går prøveresultatene inn, svarer på spørsmålet, legger seg i journalen, og alt er såre grei. Og en pasient vil jo ikke snakke med oss hvis den ikke er dårlig. Sånn at det som er viktig er at systemet er med å varsle deg når du trenger å se på pasienten. Så når da pasienten da for eksempel får 7.34 eller 7.36 og begynner å bli subfebril, ja, men da vil vi gjerne bli varslet, sånn at vi kan gå inn og gjøre en vurdering av pasienten. Hvordan har målingene hans vært de siste tida? Hvordan har han svart på spørsmål? Har han det greit? Skal vi se han litt til? Skal vi ta kontakt? Hva skal vi gjøre? Det er en vurdering du da går inn og gjør som helsepersonell.